Gjennom de gigantiske trærne. Ja, det er jo gror ned helt. Slime! You don't mess with the best! Okay, I should have. Nei, jeg kan også drepe den, så trenger jeg å drite meg med den. Jeg tar og bygger huset hvor jeg står nå. Den er på en måte mellom begge oss. Yeah.
kongelige hus da. Men spørsmålet om man kan gjøre lave hus underground da, eller noe. Egentlig ikke. Nei, det må være en naturlig bakgrunn. Faktisk. Så jeg skal bare se hvor langt opp jeg må gå for å kunne bygge det. Det funker med dirt walls. Men ikke med sånn vegg vi har bakgrunnen her nå. Nei, det er ikke under bakken. Vi skal ikke gjøre det lett for deg, altså. Når du dør, så er du drita ut. Ja, det er en grei bud. Jeg skal bare se hvor langt opp jeg må gå før jeg finner en naturlig... ...en vegg jeg kan fjerne. Men det må være et stykke. Vi er jo liksom i en dungeon. Nei, det er jo så jævlig vanskelig å komme opp igjen, vet du. Jeg liker at det blir bedre, da. Eller jeg bare må prøve å explore sånn at det er noe. Faen, så mye dritt du kommer her på. Du må grave et hull, så kommer det så jævlig mye slimes. Åh, det var dæva. Så jeg ikke dæver. Nei, så er det små dæver. Holy shit! Skjer det så jævlig mye dritt som kommer her? Jeg har bare gravd meg ned langt hull, og hoppet tre slimes ned der, liksom. Jeg kan bare kose meg, ikke for å bli jeg skrifet. Yeah.
Nei, faen, jeg ødelegger alle torturesene. Hva er det der for? Oh. Mamma. Faen at torsjusene faller ned. Jeg skal gjerne gjøre det om det er mobs som... Nei, torsjusene faller ned liksom. Da er det de du setter på veggen som bare svaller ned. Hvis du bare setter den bakken, så er det ikke noe faller. Det ser ut som hvis du plasserer bakken, så bare faller den ikke. Det er ganske interessant. Dette er sånn. Au, en felle. Åh, en felle. Altid koselig med feller, altså. Ja, hva gjør jeg? And Laurel! Jeg har ødelat en felle. Det er veldig kort at man går rundt her, det blir så skutt i trynet liksom. Jeg er snill, I'm one of the good guys. Å faen, her var det dypt da. Helvete. Det er sånn skummelt her. Jeg er litt redd for å dæve da.